Scheiße, fuck es. Oh, jetzt willkommen zurück jetzt in meinem Kanal miteinander, David. Heute oh, ist das eine neue Serie, eine Minecraft-Serie. Tour. 5 Likes, aber in der Episode, aber das hat eine ganze Fast-Serie. Till und mit dem Ende Minecraft-Serie, Survival, Enkelspieler, One-Player, Single-Player, Bochte, wie wir kalle der. Men jeg har gjort litt grann changes som spawnerne fra 4 til 85 i reality. Diamond til 5 og sånt. Lapis også 10 tror jeg. Så det har jeg gjort, men ikke 16. Så det men nå. Så jeg at jeg allerede må ta av autojump. Sånn. Nå er det dritt, ass. Så da vi her. Vi som dere ser. Men please 5 likes så blir det en ny serie. Men kanskje det blir også en serie. 5 likes så ser jeg at dere liker det. Men vi begynner bare å hogge ned en tre som bra. Jeg spiller på by the way på Minecraft pre-released, Minecraft 1.12 pre-released 4. Så det den kan jeg si veldig kjapp, så den nyeste Minecraft versjonen, og så crafting-riden min lag bugga med texture packen, så don't mind it. Så nå bruker vi ikke den lenger. Sticks. Pickaxe. Sånn. Vi bare begynner just straight away for mining. Jeg tror jeg ser en hull der borte, så det bra. Nei, det var en lekte. Dang it. Oi, griser, vi har griser. Yes! Men jeg tror jeg så sugar canes borti der som jeg vil ha. Så vi bare hopper borti dit og henter de. Masse sugar canes der da. Det nice. Endelig sugar canes, hvert fall. Nå kan vi lage bøker. Jeg tror vi bare bosetter her borti her. Så jeg går og henter mitt crafting table. Som borti der. Men det er ikke bare det, det kommer med snowvideo, bare jeg litt lei av den. Lei av snow. Fordi det er bare noe triks og sånt. Du kan gjøre det, så ikke bare det, det kommer en ny video av snow i morgen. Men nå bare begynner vi å grabe den ned. Jeg tror vi skal lage en tre trapp. Og så skal vi ha en drop point i midten. Sånn, da får vi David has made action. Nå heter den ikke aktiv, men nå heter den advancement. Som dere ser der. Ikke crash. Nei. Jeg tror den er crash, ja. For det første, når jeg står på Action Void sin video, så crasher den hvis du trykker på den. Så det er ikke nice. Yes, så da går vi nedover hit. Håper det er en liten min er på. For til det siste, jeg lagde meg en serie som skulle komme ut, men lydene var ikke på den. Og by the way, kanskje jeg tar en par klient mods. Sånn som kanskje minimap og sånt. Tre. Jeg bare nå ser ikke det der, tror jeg. Jeg skal gjøre noen video. Bright and sprite, ok. Brand distance, den skal på 8 chunks. Der vet du, nå skal det være bedre. Men egentlig så sier jeg ikke en drit. Som jeg sa, vi i denne serien så håper vi å få 8 en flip, vi kan kalle det flipper spawner. For det er bra. Det er veldig nice å få en
flippet spawner. Eller quadruple. For det er mulig her, skjønner du. Jeg har gjort det sånn at det er mulig. Men vi fant jern. Vi fant jern, men det kan jeg ikke mine med den pickaxen jeg har da. Litt diorite. Andesite. Det var koppelstånd det. Det er så mørkt. Kanskje jeg får opp noen night vision i redigeringen. La oss se. Og der røyk pickaxen min. Da bare hopper vi opp. Sånn. Da har vi oppe bright. Og så lager vi bare likevel en sverd. Og en øks, pluss en spade. Og det. Altså, da er den. 3, 2, 4, 5. Sånn. Da vil jeg ikke vite denne tre her på veien. Her ser jeg. Dette må jeg bare sjekke. Neida, vent. Jeg tok den opp fordi den kom opp etter at jeg fikk stone tools og sånn, så tenkte den stone på å bli minet. Men neida, den trenger det samme. Resepten er samme. Men nå får vi jern. You for iron. Yay! Men jeg tror jeg skal grave ned til level 11, og så BRB. A few inches later. Yes, folkens, da har jeg minet litt. Ikke minet, men laget gruva vår som går rett ned til level 11. Jeg tror vi skal lage det som cirka fra sånn diamond level mine, så cirka fra, for jeg vet at det begynner fra level 16 til level 5. Under level 5 er jo bedrock. Men vi skal gjøre sånn, og sånn, en pickaxe til, og gjøre den zombien, som jeg skal drepe. XP tenger jeg. Sånn. Som dere ser, så har jeg ikke så mye mat. Men jeg skal prøve å få... Nei, der er det en creeper. Der er det en fucking creeper. Det er så creepy, vet du. Dang it! Og der kommer det en zombie! Fuck! Dette her er helvete, vet du! Sånn! En gang til så skal vi lage en mobfer rett opp i skyene! En big ass også! Som er designet by me. Det kunne vært nice hvis en creeper kom nå her og eksploderte alt. Jeg kan jo få alt sugarcane og plante det bortover her. Å, fytti gata. Sånn, da går vi bare og får litt grann mat av sauene. Dreper de. I'm going to kill. Ikke gacha kill dem. Sauene. Da fikk vi litt grann mat. Sånn.
Hvor mye mat har vi nå? 5 7 9 Så har vi kanskje 1 kylling også. Ta med det også. Det er alltid bra med litt grann kylling. Tar vi deg. Tar vi grisen. Kom her. Og deg også. Sånn. Kom her, sauen. Sånn, 13, 14, 15, kjøtt. 15 mat. Kjøttstrik, eller hva faen du vil kalle det. Så har vi kommet til pasten hvis jeg klarer det. Hopp nå, kom igjen dit. Der vi har jo nok nok vull til en seng også. Og så, også. Åh, norske min er idiotisen. By the way, jeg elsker Birchwood. Det tre her elsker jeg. Ikke deg, vi skal få den opp i kjesten. Og så slår vi til. Sånn, der var hjernen mitt ferdig. Der kommer maten min ferdig. Snart ferdig. Der fikk vi en liten kjøttstykke i hvert fall. Åh, den var bra i maven, vet du. Kom igjen. Nam, nam, nam. Jeg skal ha kjøtten min. Fy faen, den var god. Den var god, så jeg skal vente til maten blir ferdig. Og så er vi straks tilbake. Sånn, imens så kan vi tette denne hullet her. Vi har jo torch der, det er bra. Sånn. 2000 years later. Det er sugarcane som mine vokser kjøpte. Sånn, da har vi mer. Så har vi bare jumper rett ned. Sånn, da kommer vi ned på. Level 11. Det er bra. Så jeg skal strip mine litt grann, kanskje det blir en stor, kanskje first person timelapse, eller hva? La oss se hva vi får til, hvis ikke så blir det BRB. One eternity later. Yes, folkens, da har vi kommet til en ravine. Det er sykt nice, men litt scary også, egentlig. Men la oss bare prøve å utforske denne ravinen her. Men hvis jeg kan blokke dette vannet, for det har den over. Hele der. Sånn. Litt jern der. Vi har ikke noe med torches. Det kan vi lage, vet du. Sånn. Torch. Sånn, da har vi gull her. Vi lagde torches i sted, by the way. Det er kulde dritet i. For det har jeg mye av, egentlig. Så kan vi lage mer. Det er easy peasy. Sånn, litt lapis der. Der vet du. Spis en kjøttstykke. Jeg tog bort litt der, så er det litt grann med Dias. Jeg tror jeg ser bort litt der, litt av Dias. Ja, ikke bare det. Litt redstone, å fy faen, det var mye redstone da. Jeg er redstone, jeg elsker redstone, by the way.
Sånn, hvor mye redstone har vi? Vi har nok redstone på en stund. Jeg tar ikke alt nå, eller så senere. For ellers blir det her en jævlig lang episode, kan jeg si. Men jeg vil se om det er noen diamanter oppi her. Er det en spawner her et sted? Nå må vi kjøpe en spise en kjøttpakke, vet du. Det høres som det er en spawner her et sted. Hva er det det er? Ja, det er en spawner der oppe. Illuminati confirmed, ass. Jeg skal bare kjapt sjekke ut det. Ser du? Å fy faen, nå er lov helst, ass. Det er en fucking spawner der oppe, men hvordan i faen kan jeg komme opp dit? Jeg vet ikke, jeg. Jeg bare prøver egentlig. Der døde vi. Jeg må bare forte meg ned. Jeg må forte meg ned, folkens. Hvor er spawn? Hvor er sengen min? Hvor er basen min? Hvor er basen min? Kom nå. Fort deg, David. Fort deg, David. Fort deg. Det er nok litt mat på stekingen, så vet jeg skal ta. Hoppe ned der. Hopp ned. Sånn. Sånn. Løp nå, David. Løp. Du hadde, jeg hadde så mye ting på meg. Jeg vil ikke miste det. Det despawner ikke. Det er dritt. For der er det en creeper. Så creepy, vet du. Hvor er sverdet mitt? Har jeg sverdet mitt? Bra. Tre. Spis mat. Å, fy faen, det der var så skremmende. Hvor er du? Å, fy faen. Spis mat. David, spis mat. Det er noe dobbelt spawner der oppe. Jeg er jo inne i rekkevidda. Hvor er spawneren? Jeg vet at det er nok en spawner her et sted. F. Det var ikke spawner. Jeg trodde det var det. Det var bare mye mobs. Det var bare mobs. Ser du, det var bare mobs. Nei, det var min bygg. Det var bare min bygg. Jeg skal ikke falle ned. Men da ser jeg, der ser jeg en. Ned dit. En enderpearl. Jeg drepte en enderman. Å, fy faen. Men det var alt jeg hadde for i dag. Kurt, kurs, en like til å kommentere av denne, så ses vi i neste video. Plus, skriv kommentar for det. Hva skal serien heter med hashtag navn, hashtag utfordring for hva jeg skal bygge til mobfarm, etterfarm, som farmers og sånt. Åh.